Ja vel. God aften. Hvis han godeste Janki var rolig alibi, så er i hvert fall rock alibi her i ja, sin rock moderasering. Så vet dere det. Hyggelig at det kunne komme så mye folk. Jeg fikk beskjed om å si at man kunne kjøpe t-skjorter til 150 kroner. Da kunne kanskje de få råd til å betale for trykking av plakater og litt forskjellig. Så de som har lyst til å ha en svart t-skjorte med mot, jeg husker ikke hva det stod på t-skjorten, men et eller annet med Odderøy i hvert fall. Men jeg tror heller jeg skal spille, for jeg tror jeg kan bedre enn å prate piss. Så da kjører vi på. Have you ever tried to be alone when the city sleeps and no one's there to call? Litt mindre kasse. Have you ever listened to the sound of the lonely hearts drifting all around? Don't wait till you fall, it's never meant to be a yesterday's call, my love. So cry when it's all another reason to get once and for all, my love. Have you ever tried to run away and feel the meaning of the words they never say? Have you ever managed to get lost? Could just someone pay the devil what it cost? Don't wait till you fall, it's never meant to be a yesterday's call, my love. Push okay to install, we're getting somewhere and it's once and for all, my love. Do you always need a cause that there's a reason not to fly? I'm not the one to tell you lies, I never said I'm gonna cry. Yesterday's coming too close now, yesterday's coming too close now. Tried to be alone, don't wait till you fall, it's never meant to be a yesterday's call, my love. Push okay to install, we're getting somewhere and it's once and for all, my love. Tusen takk. Det var lenge siden jeg stod til Kristiansand. Det var koselig. Nå må jeg stemme litt. Nå synger så surt som helst, er det viktig at gitaren er stemt. Skal vi se. Fikk litt kjeft for det her. Forleden. Jeg stemte litt mye, men det, sånn er det. Sånn. Det er litt uvanlig publikum, det er folk med palestinaskjerf og aldri sett før. Det er stort sett bare folk over 60 som kom på konsertene mine, så det var en ny og forfriskende opplevelse. Da kjører vi på. Jeg tror jeg spiller ta noen hits, rett og slett. Det folk vil ha, nå til dags. Da prøver vi det.
Simpsons and Ridwell, I really don't care how it's all been easy and why you're not lonely. I didn't need to know how he gets you loud. I stumble through the fire on my own. It burns a little more now. The seasons are gone. Centuries spent together, back to back. Someone give me more now. I need this to last. Hear the beat of the hour. Sweetness, the bubble did burst. Well, maybe for the better that I knew first. Given all the secrets that you had to find. Well, everyone's got needs, but what about mine? I stumbled through the fire on my own. It burns a little more now. The seasons are gone. Centuries spent together, back to back. Someone give me more now. I need this to last. So now I'm failing in this war. This little virus won't help at all. And now I'm failing in this war. This little light won't mend my soul. I stumble through the fire. It burns a little more now. The seasons are gone. 'Cause I have wasted centuries away. Pulling my own sweet time out. Stumble through the fire. Sweet, sweet. Jeg skjønte ikke helt det der rock-greien, men kjæresten min tok alle naglebeltene mine med her, eller hadde tatt dem før jeg kom hjem. Det er en dame med masse naglebelter og frekke svarte sånne handsker uten fingre med nagler, så det kjæresten min. Så vet jeg det. Kan vi stemme litt igjen? Stemme. Nå skal jeg spille en låt som ikke er noen single, for en gang skyld. Jeg har jo bare hits, så det litt vanskelig å finne, men jeg fant en. Nei, nå var jeg litt, og den tar jeg tilbake. For jeg sier det veldig rart å sitte og spille og se seg selv samtidig. Og så litt ut av time, hvis jeg ser, jeg liksom ikke, så når jeg spiller gitar, så blir det liksom, ikke det som, ja. Så det viktig å ikke se på det, for da blir du litt satt ut. Så ikke le, for det jo litt alvorlig da, politikk og viktige ting da. Så ikke lov å le. Jeg skal spille en låt som heter It's Alright. Veldig, veldig fin. Synes jeg selv, selvfølgelig. Ja, den går slik. In a blink of an eye, everybody else is home. It's just a matter of time before they turn you on. It's
not perfection, but life. You can't run away. Led on by the storm. Did you lose your way? When they told you that everybody wants love, pick it up and pay the price. Then why all this mystery? A sad device. It's alright. Tell me I'm wrong, like a sworn enemy. And then you tag along, yeah, like you're all washed in gray. So why do you want me to get up? To see what we ain't, the sad display of what is missing. It's not too late, 'cause you say everybody wants love. They pick it up and pay the price. Then why? It's alright. It's alright. It's alright. It's alright. Is it back? Tusen takk. Jeg skal spille en låt til, og kunne jeg selvfølgelig, den heter Not Over, så kunne jeg selvfølgelig sagt masse sånn at kampen mot noen vil se gå over og sånn. Men det skal jeg ikke si, det blir bare teit. Så derfor skal jeg i stedet bare stemme litt. Og så... Nei, det jeg egentlig skulle si for å være helt alvorlig var at politikere er noe merkelig, merkelig vesen, det vet vi alle. Og de styrer og steller med våre, skal jeg si, ressurser i en liten periode. Da vil jeg bare si uten å si noe mer at i den saken her så kanskje prøve å tenke at de kan gjøre noe som vi kan være stolte og fornøyde om 50 år eller 100 år, og ikke noe som bare... De er en eller annen grunn som føles riktig akkurat nå. Det er egentlig alt jeg skal si om den saken. Jeg skal heller spille litt musikk. Siste låt, tusen takk for meg. Takk for at jeg ville komme. Og så kommer masse flott musikk etterpå. Sten Råd og Sordal, Evans Eleven, James Band. Har jeg glemt noen da? Har jeg glemt noen da? Han er syk. Han er syk, så han kommer ikke. Dag? Jeg husker alle. Dæmonen er syk. Han tegnte for mange kalendere før jul, og det tok knekken på ham for en liten periode, men han er snart tilbake. Takk for meg. Figure out what's
meant to be.